Zlatko Tripic, gratulerer med seier og 3 poeng. Hvor godt smakte dette? Veldig, veldig godt. Det er lenge siden. Jeg synes det var en slite seier. Vi startet ikke første gang så som vi ønsket, og de fikk litt spille litt så som de ønskede, og var egentlig det beste laget første gang. Så klarte vi å skru opp tempoet, finne litt tilbake til oss selv, og synes at vi viste enorm karakter igjen og snu en kamp på det. Vi viste i denne sesongen, og det er imponerende. Siste kamp mot HamKam, så var det mange som var kritiske til noen uttalelser du hadde om at du var stolt selv om vi tapte 3-0. Føler du det litt svar på tiltalet i dag? Jeg står for det jeg sa. Jeg var veldig stolt over laget da, og jeg kommer til å være stolt over laget så lenge, uansett det. Husk at jeg har vært med både på opptur og nedtur med Viking, og jeg er en av de eldste på laget, så jeg kommer aldri til å gi opp, og selv om det kan mistolkes av og til, men husk at jeg skal gå foran først og fremst som den skal ta, en av de som skal ta størst ansvar, og igjen, det står ikke på innsats på gutta, og det, hadde vi fått det første målet mot HamKam, så tror jeg resultatet hadde vært veldig annerledes. Nå klarte vi å få litt flere sjanser i andre gang, og ja, to veldig, veldig flotte mål av Samuel. Det å gå foran og ta ansvar er jo noe du gjør blant annet i disse bortekampene der dere har hatt tap. En del er kritiske til at ikke alle stiller opp for fansen etterpå. Det er jo du og Løkberg, hvis jeg forstod det riktig, som tar ansvar. Hva ligger i det at det ikke alle blir med og snakker med supporterne etterpå? Husk at alle er forskjellige. Sant? Så det at, jeg synes det er litt sånn unødvendig kritikk overfor alle, spesielt når mot HamKam, så sto hele laget der og klappte. Vi setter utrolig stor pris på alle som kommer, og at ikke alle går og snakker til hver enkelt supporter, det kan man ikke forvente. Vi er jo mennesker oppi dette her, mye følelse, det er ikke alle som er like komfortable til å gå til supporterne på den måten, og det er uansett ikke en selvfølge heller at alle skal gå og snakke. Så jeg tror det er viktig at man må være litt mer positive i dette her. Og hvis vi vinner en til kamp, stemmer det at vi har fått poengrekorder? Det har ikke jeg i hodet. Så hvor dårlig sesong har det vært da? Sant? Så det er litt sånn, jeg skjønner at det har vært en dårlig måned, men jeg synes oppi dette her så har det vært litt for mye negativitet. Jeg synes det er viktig at vi står sammen i tøffe tider. For det er lett å stå sammen når vi gjør det godt. Så det er jo derfor jeg sa at jeg er stolt av denne gjengen her, for at vi har fått til utrolig mye denne sesongen. Det er fortsatt 2 kamp igjen, og nå vi skal virkelig krige de siste 2 kampene. Ja, hva forventninger har du til de 2 siste kampene? Nei, 2 tøffe kamper. Jeg håper jo at vi går opp til Ålesund der og spiller vårt beste spill og vinner den kampen, sånn at vi kan få en utrolig gøy og spennende og en avgjørende hjemmekamp her mot Rosenborg. Så jeg håper at når vi spiller siste serierunde, at det er fortsatt mulighet for medalje. Og fulle hus på tribunen. Definitivt. Jeg synes våre supporter igjen har vært helt fantastiske hele år. Og igjen, jeg skjønner engasjementet. Jeg skjønner at det av og til litt kritikk når det går litt dårlig. Men allikevel, det hadde vært litt rart hadde det ikke vært sånn. Altså, det er engasjement. Folk vil det beste for Viking. Det snakkes om Viking. Og selv om det av og til snakkes litt negativt om Viking, så er det høres rart, men det er kanskje litt godt av og til. For det er et engasjement som vi ønsker å ha i byen. Og det setter vi alltid pris på. Og likegyldighet er jo tross alt det verste i fotball. Absolutt, absolutt. Så jeg håper at vi kan sitte her etter sesongen her og ha en veldig, veldig god følelse og en stolt følelse. Det håper jeg også. Takk for at du tok deg tid, Zlatko.